Hei, velkommen. Vi har hatt vårt tredje webinar om geologisk mangfold, og vi har hatt 700 deltakere til sammen gjennom 3 webinarer. Vi har fått en del spørsmål, og dem tenkte jeg vi skulle gå gjennom nå. Jeg har skrevet ned på en lapp, og jeg tenkte det aller første hva med arealplanlegging som krever store utfyllinger i sjø? For det finnes vel geologisk mangfold også i sjø? Og svaret på det at ja, det gjør det. Du finner blant annet mer om det her hos Miljødirektoratet, og i tillegg så har vi hos NGU så har vi en rekke maringeologer som jobber med mangfold i sjø. Og det finner du også i et eget lag inne på kartet vårt geologisk arv. Og du finner også mer informasjon hos det, for eksempel hos Miljødirektoratet. Det var første spørsmål. Vi har fått flere. Vi har fått et spørsmål om påvirkning. Kan vi si noe om i hvilken grad fjernvirkning er et tema for geologisk mangfold, og hvordan man eventuelt bør tenke rundt, vurdere det her. Fjernvirkning er jo kanskje mest aktuelt i forhold til landformer og morfologiske geosteder. Altså sånn, hva vil for eksempel et større bygg og sånt ha å si på det her sett på avstand, men vi har ikke sett på det spesielt når det gjelder geologisk arv, så det må nesten den enkelte ta i vurdering på. Så har vi fått et spørsmål. Hvor finner man kartet som viser diversitet i berggrunn? Det er et kjempespørsmål, for det at diversitet i berggrunn, det vil rett og slett vises av vårt berggrunnskart. Det er jo nettopp forskjellen i berggrunn som skaper denne diversiteten, eller mangfold om du vil. For eksempel som at ulike bergarter forvitres på ulike måter, og frier lite eller mye av mineraler som kan inneholde viktige næringsstoffer eller danne jordsmonn. Så, veldig fint spørsmål. Vi har fått det til om vår KU-veileder. Her står det at det bør registreres utvalgte bergarter, fossilforekomster, mineralforekomster og løsmasser, selv om de ikke skal verdsettes. Finnes det noen oversikt over hvilke av disse som er utvalgt? Nei. Bra spørsmål, men nei, det gjør det jo egentlig ikke, fordi at det utvalgte her vil jo være det utvalget som nettopp konsekvensutreder eller arealplanlegger gjør. Det er det vi mener her. Ellers så finner du jo vernede lokaliteter, som litt på siden her, vil du finne for eksempel i naturbase, eller i vårt geologisk arvkart, hvor det ligger som et eget kartlag fra Miljødirektoratet. Men utvalget, det er nok utreder eller arealplanlegger som vi gjør. Flere spørsmål. Vi fikk her anvendes vår pukk- og grusdatabase. For her vil man finne brede elveavsetninger. Og slike avsetninger som har en restverdi, og som ikke bør tas ut med fra, finnes de markert med rødt i vår geologisk arvdatabase, eller tilsvarende i databasen vår. Også et bra spørsmål. Der må jeg rett og slett svare at grus- og pukkdatabasen er i hovedsak basert på vurderinger av grusforekomsten som ressurs, altså kan den brukes til å hente ut grus og pukk. Derfor har vi lite sånne forvaltningsråd, det finner vi lite av i denne basen. Etter hvert vil det komme frem sånne delområder så innenfor kartlegging av rødliste landformer. Der er vi ikke helt ennå, men når det kommer, så vil det nok komme opp her hos oss. Og det har jo også litt med å gjøre for at sånne avsetninger ikke alltid vil bli regulert til formål, uttak i nyere planer, siden det allerede kan være avsatte uttak i eldre planer, eller bare behandlet gjennom konsesjoner. Det vil jo faktisk være viktig, det poengterte også de som stilte spørsmålet. Og det er jo sant, og det må vi rett og slett ta med oss videre i arbeidet, og se på når det blir aktuelt. Og vi har jo også fått et spørsmål om NGU skal være høringsinstans på overordnede kommunale planer, eller skal det bli ivaretatt av statsforvalter? Også et veldig bra spørsmål. I sånne planer så er det rett og slett, det kan være statsforvalter, det kan være departement, det kan også være andre statlige etater. Mest aktuelt her vil nok være statsforvalter, eller eventuelt Miljødirektoratet som vil komme på banen når det gjelder naturmangfold, og spesielt geologisk mangfold. Bra spørsmål. Og så kom det en sånn her, vi har jo noen landformer som vi snakker om at innenfor geologisk mangfold så vil det jo også være viktig for både biologisk mangfold og andre typer mangfold, og for eksempel rødlista landformer, slik som leiraviner, vil i vår måte som vi verdisetter her på i geologisk mangfold,
som geotop, så vil vi leiraveiene ikke kunne nå svært høy verdi. De vil kunne nå høy verdi, men ikke aldri svært høy verdi eller internasjonal verdi. Og det kan ha betydning for store sammenhengende leiraviner, så kan være viktige biotoper for eksempel. Men igjen, det kommer da av at det er en biotop, det er ikke en geotop, og de har den sammenhengen de har som viktighet, og de har som en økologisk funksjon, gjør at de når ikke opp her, men de kan få høyere verdisetting innenfor andre områder. Så sånn som i forhold til rødlista og i forhold til geotop, så vil de få en maksverdi. Men så kan de også ilegges tilleggsverdier som for eksempel geologisk arv. Og i dette tilfellet er det kanskje det med at leiravinet kan ha en høy verdi svært høy verdi som geologisk arv, så vil være rette veien å gå. Og det tror jeg var det meste av det vi har fått. Jeg kan ta en liten titt. Ja, vi fikk også et spørsmål om alt det vi har visst på webinaret vil være samlet i naturbase, eller er det noe som kun ligger i geologisk arv? Kjempebra spørsmål. Geologisk arv er jo et dokdataset og ligger blant annet i naturbase. Du finner det som et eget lag der, så her er det rett og slett en god gammeldags helgardering. Jeg kan jo nevne det at i geologisk arvkartet vårt, som da finner vi i ngu.no, så er det mulig å slå på en hel rekke ulike kartlag, som vil være til god hjelp i arbeidet med å vurdere geologisk mangfold videre. Helt til slutt så fikk vi inn et spørsmål som egentlig mange lurer på, og det er det med om vi kan dele lenker til de sidene der vi skal sende inn for eksempel geosteder, og der vi finner annen informasjon om geologisk mangfold. Det er ganske enkelt. Vi legger på dette innlegget, så vil du finne direkte lenke til geologisk mangfold. Du kan også gå inn på www.ngu.no, og så kan du bla deg inn under geologiske ressurser og finne geologisk mangfold der. Og der vil du finne svaret på det du lurer på her. Og med det så tenker jeg at vi har fått veldig fornøyd med at så mange var med på webinarene våre. Takk så veldig mye for interessen som dere har vist oss, og så håper vi å se dere igjen på neste webinar.